at jeg var gravid, så ble jeg veldig glad. Det ble mannen min også, for vi hadde jo ventet på det, og det var ønsket på alle vis. Familien vår ble veldig glad, og mange hadde ventet på det, faktisk. Så det første barnet vårt, da var alt vanlig og normalt, og enkelt og greit, og jeg var frisk, og fikk god hjelp, og var i jobb hele tiden. Så fikk vi det barnet som døde, og selvfølgelig var jo det veldig vanskelig og trist, og da ble jo neste graviditet med gutten vår. Når jeg fikk vannavgang i uke 18, så trodde leger som jeg var i kontakt med da, at da, det vanlige er at da blir det, går det i fødsel umiddelbart, men det gjorde ikke det. Og fostervann blir jo produsert hele tiden, sånn at barnet hadde det jo greit i magen, og levde jo i flere måneder etterpå. Men legene sa jo at det er sannsynlig at lungene ikke kan ikke utvikles godt nok, sånn at barnet kan ikke leve. Så det var forventet på forhånd, ja. Selv om de var ydmykke og for livet og hva det kan gi. Sånn at vi visste jo ikke heller. Man kunne ikke være sikker på det. Det var jeg jo glad for, men samtidig så var det jo en belastning og at det skulle følges opp så nøye, mer enn vanlig graviditet. Men alt i alt så var jeg jo glad for det, og situasjonen opplevdes jo at det var ivaretatt, og noen passet på og sånne ting. Det var bra det. Men følelsesmessig vanskelig da. Men fysisk så var det, har det vært veldig lett for meg å være gravid. Også med det siste barnet, en liten jente, som nå er 4 år. Og jeg har vært i jobb hele tiden under svangerskapen, og det har gått helt fint. Min situasjon nå i 2011 er nok ganske forskjellig. Både fra min mor, og i hvert fall fra min bestemor. Hverdagen vår er veldig annerledes. Men også min mor, hun var jo for eksempel ikke yrkesaktiv når jeg var liten. Jeg vokste opp på en bondegård, og der var det vanlig at mødrene var hjemme og jobbet på gården og sammen med. Moren min har nok ikke vært en sånn mor som har gitt så mange sånne råd, og liksom stilt seg opp og sagt at det vil jeg råde deg til, Anne. Men hun har jo gitt meg råd i form av hvordan hun har levd, da. Og jeg merker veldig godt at det er ganske sterkt for meg hvordan hun har vært ganske tålmodig, og det å akseptere meg og mine søsken sånn som vi var. At hun har ikke presset oss inn i en retning som vi ikke hadde så lyst til å gå i selv. Jeg tenker at en god mor er tålmodig og ikke så oppfarende. Jeg tror det er nok litt sånn direkte opplæring fra min egen mor. At det er et slags ideal, for hun var sånn nemlig at hun ikke ble fort sint og irritert, men liksom litt lugn. Så det er sikkert ikke tilfeldig at jeg også tenker sånn, men jeg gjør det. Den styrken tror jeg får fra at jeg er i en familie der mannen min støtter meg og vi er sammen om det. Når jeg tenker på hva som er det viktigste som far kan bidra med inn i familien vår, så er det jo det at han er en varm og nær pappa som hører på barna våre og er tuller med dem og leker med dem og er med i dagliglivet. Følger på skolen, henter, kjenner dagliglivet til barna våre. Og er interessert i hva de er interessert i. Karsten, mannen min, han kjenner barna våre og er nær på dem. Og er like mye med i omsorgshandlinger, altså stell og... Hos oss da, så er det jo sånn at det er en slags premie, den som får sitte ved siden av pappa ved frokosten. Frokosten, det er den som er heldig, liksom. I dag er det min tur til å sitte ved siden av pappa. Det er jo litt urettferdig, synes jeg. I vår familie så er jeg heldigstilt fordi jeg har en mann som tjener godt. Sånn at det har gjort at jeg kan velge å jobbe litt mindre.
Så jeg jobber 80% stilling nå, fordi jeg har lyst til å gi barna en litt roligere hverdag da. Men det jo det avhengig av at mannen min i full jobb og, i uka, og det opplever jeg at gjør en veldig vesensforskjell både for barna mine, håper jeg og tror, at de får en roligere hverdag, en roligere uke, og for meg selv selvfølgelig. Det jo en dag jeg kan bestemme hva jeg skal gjøre selv. Drikke kaffe lenge og lese avisen, eller rydde og vaske. Og det blir en sånn mix av det da. Det kan kraven etter hva som en god mor, hva vi vårt samfunn opplever som en god mor, kanskje høye. Det nok det, i form av at man skal være opp og gå på absolutt alle områder. Så jeg vet ikke, kanskje det mulig. Jeg tror kanskje ikke det. Vi strever vel alle som en med det. Her i Norge så tror jeg en mor blir sett på som en god mor hvis hun er oppmerksom, hører på barnet, ikke for streng, tror jeg kanskje. Barnet skal bli hørt, og det ikke greit med en veldig autoritær foreldrerolle her. Selvfølgelig å høre på barna og også det å klare å sette grenser når det nødvendig. Og klare å vise varme og omsorg av kjærlighet, rett og slett da, direkte, i form av kos og klem. Og, ja. Men også, jeg tenker også på det med helt sånn materielle ting, med klær og sunn mat. Og, det med, jeg hører med det også, i det bildet. Jeg kjenner veldig godt at jeg blir mer berørt av barn som jeg kan se på TV eller som i vårt nærmiljø. Jeg merker det jo også på jobben min som lærer. Det når barn har det vondt. Det kjenner jeg nok mye sterkere nå enn før jeg ble mamma, tror jeg. Så tenker jeg jo daglig på at det ikke må skje noe med mine barn. Litt mer redd da, kanskje, egentlig. Jeg opplever det å være mor som først og fremst en veldig stor glede, og jeg veldig takknemlig for det. Og selv om hverdagene jo preget av å drifte en familie, så jeg veldig bevisst på at jeg synes det veldig gode hverdager, og jeg utrolig glad for at jeg har barn som skal ut og inn og spise og vaskes klær. Og, ja, så det er en opplevelse av varme og kjærlighet og takknemlighet i hverdagen vår. Å være mor for meg, det betyr kjærlighet. Kjærlighet.